flat kort, 6 venstre. 60, flat grønn, 100, 6 høyre pluss. 40, lite grønn, 15, 4 høyre halvlang. I flat, 6 venstre pluss. 40, 5 venstre minus, åpne lang, nyper flat, 6, kings 200. Flat 6 venstre pluss over krøn. 40, kort 6 høyre minus, hold inn i 6 venstre minus. I flat 6 høyre pluss. 50, flat 6 venstre pluss. 30, 5 høyre minus, hold inn i, hold midten over lite løft. 60, 5 venstre. 40, lite krøn i 5 høyre. 40, 6 venstre over feris til kort 4 høyre pluss. Larsen Eriksen, kom til morgen nå. Ja, det ikke helt bare det. Nei, det det viktigste. Ja, det helt enig. Fornøyd med dagen og resultatet alt? Fornøyd med dagen i hvert fall. Vi har helt ny bil, så vi må prøve oss litt fram. Da tar det litt i for alt er gjort. Ja, det gjør det, men siste etappen gikk det fort, så det var deilig med en god avslutning på dagen. Det bra. Gratulerer. Tusen takk. Mer fjes her. To ganger Jokerud. Smiler og ler.